Rak fisk, det må man jo ha. Men jeg er veldig glad i både rakfisk og lutefisk og kveite, eller all sjømat egentlig. Neste onsdag så har Sten hatt fiskebutikken sin her på Moa i 17 år. Men nå kan det altså kanskje være slutt. Og Sten, hva som skjer her? Nei, jeg har for mye å gjøre. Det er bare å innse det at det strekker ikke til alt jeg har lyst til å gjøre. Og da må man vurdere hva som eventuelt må fjernes av ting som tar for mye tid. Og da blir det kanskje da, rett og slett butikken som må gå? Ja, det er jo ikke nok som spiker av stein, men jeg vurderer det. For jeg har da fiskebutikken, jeg har et lagerutsalg, jeg har fiskebilen som ruller gjennom Vestlandet hele året, jeg tenkte å si. Og jeg sitter i kommunedelsutvalg, jeg sitter i et ekstra utvalg der. Jeg er FAU på skolen til datteren min, og et ekstra utvalg der. Er det noen som har minnet deg på i det siste at døgnet har bare 24 timer? Jeg bruker å få 25 og 26, men ja, det minker litt på av og til. Det er det. Men du sier, altså, selv om kanskje Neptun Fisk, sånn som vi kjenner det nå, forsvinner fra Moa, så er jo ikke det slutten på deg som fiskehandler. Nei, jeg vil nå fortsette å kjøre nedover Vestlandet med fiskebilen i hvert fall. Og lagerutsalget vil jeg jo ha. Det er åpent en dag i Vika, så det, ja. Men her på Moa blir det vel muligens ikke mer Neptun Fisk. Det er å se litt an. Er det trist? Selvfølgelig er det trist. Det er jo hjertebane bygd opp fra, ja, med to tomme hender. Så det er jo veldig vemodig å skulle eventuelt gi seg da. Det, noe annet er jo, vil jo bare være tull å si. Men hvis vi skrur til tiden tilbake igjen da, 17 år, hva var det som gjorde at du aller først startet her? Jeg så jo store muligheter for å holde på med noe som jeg synes er interessant. Å jobbe med fisk. Jeg er veldig glad i fiskemat selv. Og det er jo en bransje som er i tida spesielt mer nå enn det var for 17 år siden. Folk er jo mer opptatt av å ete sunt og sjømat generelt. Det er blitt viktigere i kostholdet. Så ja, jeg brenner litt for sjømat og sjømatfaget da. Det gjør jeg. Har du sett store endringer da, i den type kunder du har hatt? Kommer det mer kunder nå da, kanskje, siden du sier at folk er mer opptatt av det? Ja, altså, det er jo mer fokus på sjømat, både fersk og frossen. Når jeg begynte her på Moa, så hadde jeg jo ikke ferskåredisk, for eksempel. Og den hjelper jo veldig på nå med krabben og lutefisk og rakfisk og sesongvarer da. Fersk, torsk, lever, rong, tunge på vinteren. Så at folk er mer opptatt av gode, fersk sjømat, det er ikke tvil i. Og det må jo varme et gammelt fiskehjerte. Ja, det gjør det. Det blir jo kanskje noe av det kjekkeste jeg vet. Det er jo at kommer springende unger og skal ha varme fiskekake. Det er veldig kjekt, altså. Og, ja, for ja. Det har jo blitt et slags varemerke her. Det er jo fiskekaken dine. Ja. Forsvinner de også da, eller? Ja, hvis noen tar over her, så vil jo på det absolutt aller sterkeste anbefale fortsatt med varme fiskehake. Det er jo en slag her. Alle liker jo varme fiskehake. Ja. Og så skal du snakke litt om trender med fisk og sånn. Nå går vi jo selvsagt inn i høytida og jula. Det er vanskelig å ikke si. På Sunnmøre så blir jo det aller mest pinne og ribbekjøtt, men får inntrykk av at det er noen som spiser fisk og kanskje lutefisk, rakfisk og sånn også? Ja, rakfisk, det må man jo ha. Men jeg er veldig glad i både rakfisk og lutefisk og kveite, eller all sjømat egentlig. Men desember er jo høytid for å selge da, kveite, lutefisk og rakfisk selvfølgelig. Men her gjeng generelt mer av det meste i desember. Ja, så i desember så skal jo folk ha lange, gode middager, kose seg med rike for eksempel, sitte utover kvelden og prate litt og ta seg skive innimellom med lutefisk, rakfisk. Altså, det er jo ting som innbyr til lange middager og ja, litt sosialt, sitte og prate og kose seg lenge. Blir det rakfisk for deg også da på julaften? Ikke på julaften, men jeg har nå hatt med en rakfiskerunde allereie. Så jeg kan gjerne ha det ja, i hvert fall 2-3 ganger i måneden, da i oktober, november, desember, januar. Men da må vi jo nesten spørre, sånn som du sier, du vurderer å slutte. Hva ser du for deg å bruke tida på? Du får jo da fridd opp litt en grann i timer fra 26 timers døgnet ditt. Hva skal du fylle deg med?
Nej, jag tänker det blir nog allikevel. Kanske rätt och slett får ta sin tur på fjället visst en fin värsdag. Motorcykeln min har inte startat på 2 år. Det är många ting jag lyste och gör som blivit lite veckprioriterat sista året. Så det blir väl mer tid med familjen och ja. Ja. Allt tar tid. Sån är det bara. Men det är rätt och slett helt för många projekt och klarar inte att säga nej. Det är där problemet ligger alltså. Blir det möjligt eller blir det nedläggelse av butiken ser du för det eller blir det möjlig övertagning? Det vad ska jag säga? För det är lite samfundsansvar att butiken borde bli då. Det hade väl lättare och visst någon ville ta över än att lägga ner. Följer lite på det för att efter detta här kom upp så är det väldigt många som borde köra in i butiken eller stoppa mig. Alltså, du kan må inte lägga ner de små fiskebutiken här på Moa. Så det följs rättare visst någon köper ut än att bara lägga det ner. Så det är uppfordring då, till att någon kan komma in och visa intresse på att ta över drömmen din? Ja, det är väl egentligen det. Här är i alla fall goda möjligheter i en framtidsrättad bransch. Till den som bör bränna lite för det då. Det må jag nog säga. Men är det påbud om att gå med rakfiskenser på jobb eller? Ja, det syns det absolut. Oliver då. Nej då. Nej, den är väl inte brukt så mycket annan i oktober och nej, november och december. Men då ska den på. Då ska den på. Ja.